vi her, og vi har kunnet snakke mye om misjon, og hvis du vil vite mer, så må du bli klubbmedlem, vet du. Gå inn på himmelpartner.no, og så får du magasinet vårt og en del sånn goder der, og så kan du følge med på det, eller nyhetsbrevet vårt på mail. Men vi skal snakke litt om det som har med pinse å gjøre i dag, selvfølgelig, fordi det er pinsefestens dag, og vi har hatt veldig mye flotte innslag her på møtet. Nydelig å høre deg, Albert. Veldig sterkt. Vingeslag, det sang ungene mine av full hals. Vi har jo alle CD-ene dine, så vi er vokst opp med Albert i bilen og hjemme, så vi kjenner deg av denne flotte sangen og denne sangskatten som du har lagt igjen. Og vi håper det kommer mer. Amen. Så Apostlenes gjerninger 2 er jo et klart valg å lese på første pinsedag. Og da pinsefestens dag var kommet, så var de alle samlet på samme sted. Da kom det med en lyd fra himmelen, som når et veldig stormvær farer fram og fylte hele huset der de satt. Og det viste seg for dem tunger like som av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt med den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tunger alt dette som ånden ga dem å tale. Nå bodde de i Jerusalem, gudfryktige jødiske menn for alle folkeslag under himmelen. Da denne lyden hørte, samlet det seg en stor folkemengde, og det ble forvirret, fordi de hørte dem tale enhver på sitt språk. De ble helt ute av seg av undring og sa, er ikke alle disse som taler galileere? Hvordan kan det da gå til at hver av oss hører vårt eget språk, de som vi er født i, vi er parter og meder og elamitter, vi som bor i Mesopotamia, Judea, Kappadokia, Pontus, Asia, Frygia, Pamfylia, Egypt og områdene i Libya mot Kyrene, og vi tilreisende fra Roma. Så er det nevnt 16 nasjoner som var der og hørte, og kanskje var det enda flere som hørte et budskap som alle kunne forstå. Både jøder og tilhengere av jødenes tro, kreter og arabere, vi hører dem tale om Guds store gjerninger på vår egne språk. Alle ble forferdet og var i villrede, og den ene sa til den andre, hva kan vel dette bety? Men andre sa spottene, det er fulle av søt vin. Så jeg har veldig sansen for sånn sjokkevangelisering, det at folk blir vekt, altså. Det er veldig interessant å være i den businessen der. Det at man kan få sjokka folk litt. Og det skjedde her på pinsefestens dag. Vi leser videre fra vers 14, at da sto Peter fram sammen med de 11. Han hevet røsten og talte til dem, jødiske menn og alle dere som bor i Jerusalem, la dette være kjent for dere og lån øre til mitt ord, for disse er ikke drukne slik som dere mener, det er jo bare den tredje time på dagen, men dette er det som er sagt ved profeten Joel. Det skal skje de siste dager, sier Gud, da vil jeg utgyde min ånd over alt kjød. Deres sønner og deres døtre skal tale profetiske ord, deres unge menn skal se syner, og de gamle menn, dere skal ha drømmer. Selv over mine treller og trellkvinner vil jeg i de dager utgyde min ånd, og de skal tale profetiske ord. Så i samfunnet den gangen så var det jo treller og trellkvinner eller slaver og sånt. Noe som er litt sånn interessant parallell som kanskje ikke har med det sånn rent ut å gjøre. Men i dag så vet vi at det er veldig mange muslimer. Og da tenker jeg på at islam er en sånn trelldommens religion. Og det er veldig mange muslimer som får drømmer av Jesus. Og der vi ikke kan komme inn og forkynne evangeliet, som for eksempel Irak og Iran og Afghanistan og sånn, der er det veldig mange som opplever at Jesus viser seg for deg i drømmer, og det er masse vitnesbyrd på det. Så det er jo veldig sterkt. Jeg skal gjøre under oppe på himmelen og tegn nede på jorden, blod og ild og røykskyer. Solen skal bli forvandlet i mørke og morgen til blod, før Herrens dag kommer den store herlige, og det skal skje hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så dette er en profeti som er litt sånn dobbel, og den spenner seg i et veldig langt tidsperspektiv, fordi at Joel, han profeterer jo egentlig om opptakten til Armageddonslaget når Jesus kommer tilbake, og alt som skal skje der med blod og ild og røykskyer og alt det der hører etter menighetens opprykkelse, det hører til Johannes åpenbaring. Men Peter, han kobler Joels profeti allerede til det tidspunktet som de den gangen befant seg, rett etter korset, 50 dager etterpå.
Ordet 50 betyr jo, nei, ordet pinse betyr 50. Og det var jo sånn at de feirte jo påske i måneden Abib eller Nissan, og der feirte de påske, eller tre høytider i en og samme fest, kan du si. Det var påske, de slakta påskelammer, så var det de usyrede brøds høytid, og så var det førstegrøden, førstefrukten som de feirte tre dager. På den tredje dagen når Jesus sto opp, så ble han førstefrukten, førstegrøden, og så gikk telte de da 7 uker, 49 dager, og på den 50. dagen så var det pinse, og bare for å dra den litt grann sånn informativt i begynnelsen, så var det jo ikke sånn at det var en åndsutgytelsesdag som ble feirt fra gammelt av. Det hadde ikke noe med det å gjøre, for det hadde med at loven ble gitt på Sinai berg. Den gangen, for ganske mange år siden, så feirte jødene pinse, og det var at loven ble gitt, blant annet de 10 bud ble gitt, og når Moses gikk opp på fjellet for å motta dette her. Vi kan jo for ordens skyld lese i 5. Mosebok 16, 8, der står det i skriftstedet, og i det kapittelet så står det instruksjonene om hvordan jødene skulle feire høytidene. Og det var 3 høytider som alle var pålagt å komme opp til Herrens berg på Sion i Jerusalem. Da skulle man reise dit, og det var for å feire de usyrede brøds høytid, eller påskepakka, kan du si. Det var å reise opp og feire påske, og så var det pinse, og så var det løvhyttefesten. De 3 festene av 7 fester, de måtte komme der og fysisk være til stede, og de skulle gi gaver på pinsefestens dag. Og vi leser fra 1. Mosebok 16,8 at 6 dager skal du ete usyret brød, det er påska, men den 7. dagen skal det være festsammenkomst for Herren din Gud. Da skal du ikke gjøre noe arbeid, så skal du telle 7 uker fra den tiden du begynner å skjære kornet med sigden, skal du telle 7 uker, og så skal du holde ukens høytid for Herren din Gud og bære fram dine frivillige gaver, alt dette som Herren din Gud velsigner deg. Der var det en liten instruks på det. Og der i det kapitlet der, og andre steder, så blant annet i 3. Mosebok, så finner vi ut av det at Jesus, han døde ikke på langfredag, men han døde på torsdag. Det er en undervisning som ligger på min YouTube-kanal, som du kan se der sånn. For det var en ekstra, 2 ekstra sabbater, høytidssabbater, utenom den vanlige sabbaten der, og det er en helt annen undervisning som ikke vi skal gå inn på nå. Men den aller første pinse, den står faktisk i 2. Mosebok 19, og fra vers 16, og jeg må bare lese det, for det er litt så, det er så kraftig, det er så voldsomt. Og det som skjedde på pinsefestens dag for 2000 år siden, det var jo veldig kraftig og veldig voldsomt på en annen måte, for det var mer kraftig åndelig sett. Det at det kom ildtunger, at alle sammen ble døpt i den hellige ånd og talte i et annet tungemål, det var veldig kraftig. Men den første pinsedag, som ikke hadde noe med det å gjøre, men som pinsedag kommer fra, det var jo derfor at folk kom, og var masse folk i Jerusalem. Og Gud, han brukte den anledningen, og det var masse folk. Av og til må han bruke noen kvitinger, vet du, for å samle folk nær i Afrika. Hva er det de kaller oss kvitinger? Mosungo betyr kviting, gjør det ikke det? Ja, mosungo. Så det er liksom mosungo, ja, vi er mosungo. Så vi kan jo ikke ta igjen for det, vi er rasister. Så det er de tør ikke nevne en gang. Men men du vet, i 2. Mosebok 19,16 så står det, så skjedde det på den 3. dagen, da morgenen brøt fram, og hele kapittelet er jo vidunderlig, for det er Gud annonserer, han skal stige ned på Sinai berg, og så må de klargjøre seg i 2 dager, så skal de vaske klærne sine, de skal hellige seg, rense seg, for på den 3. dagen, da kommer jeg, altså, da kommer Gud, den allmektige, ned. Og det er noe med den 3. dag, for på den 3. dag sto selveste Jesus Kristus, vår frelser, opp fra de døde. Så det er noe flott med begrepet den 3. dag. Så skjedde det på den 3. dagen, da morgenen brøt fram. Da tok det til å tordne og lyne. En tung sky la seg over fjellet, og det hørtes en meget kraftig lyd fra horn. Dette er den aller, aller første pinsedag, folkens, i det gamle testamentet. Da skalv alt folket i leiren, men Moses
førte folket ut av leiren til møte med Gud, og de stilte seg nedenfor fjellet. Hele Sinai berg sto i røk, fordi Herren var steget ned på det i ild. Røken steg opp som av en smelteovn, og hele fjellet skalv. Hornets tone økte i styrke og ble stadig sterkere. Moses talte, og Gud svarte ham med høy røst. Og Herren steg ned på Sinai berg, på toppen av fjellet. Så kalte Herren Moses opp på toppen av fjellet, og Moses steg opp. Og Herren sa til Moses, stig ned og advar folket, så de ikke trenger seg fram til Herren for å se ham. For da kommer mange av dem til å falle. Også prestene, de som trer Herren nær, skal hellige seg, så ikke Herren skal bryte inn blant dem. Da sa Moses til Herren, folket kan ikke stige opp på Sinai berg. Du har selv advart oss og sagt at vi skulle avmerke en grense om fjellet og hellige det, men Herren sa til ham, gå ned og kom så opp igjen, du og Aron, men presten og folket må ikke trenge seg fram og stige opp til Herren for at han ikke skal bryte inn blant dem. Da steg Moses ned til folket og sa det til dem. Det var et skikkelig maranatamøte. Det var ikke noe sånn tenne lysmøte, altså. Det var, og det lyset som var der, det var lyn og torden, altså. Det var noe så voldsomt, så mektig. Og jeg personlig elsker ville møter. Det er innertid, altså. Det er noe, jo villere, jo bedre, altså. Vi liker jo liv, ikke sant? Jeg bodde på det hotellet nær i Burundi der, og så hadde det en konferanse, et kirkesamfunn, og de hadde møte fra 9 til 1-5 timer. Men de var i hvert fall ikke pinsevenner, for det var så dødt, og det var helt sånn, bare sånn religiøse greier. Og kjære til oss i 5 timer. Så tenkte jeg, ja, vi er jo forskjellige, vi er mennesketyper, og noen liker det sånn, og andre liker det sånn. Men når de var ferdige med møtet og kom ut, da satt latteren løst, og da var det liv, og da var det glede, og da var det liksom fri, ikke sant? Og det viser en ting, at det er ikke naturlig det å ha en sånn tvangstrøye, sånn en religiøs tvangstrøye over seg. I en familie så er det liv, vet du, med små barn og tenåringer og sånn, det blir jo liv. Og det er det naturlige, og sånn skal det jo være det åndelige, at det er liv. Oppe i himmelen så er det liv. Den eneste gangen det ble tillatt med stillhet i himmelen, det var en halv time. Men ellers i all evighet så blir det fullt trøkk og liv, altså. Så er du, jeg skal ikke nevne kirkesamfunn, men er du den og den, så må du glede deg til den halvtimen, det er alt du får. Hvis du liker stillhet. Men Moses, og du vet at den gangen i den gamle pakt, det var en forskjell, for det at den nye pakt er så mye bedre. Den gangen i den gamle pakt, så var det sånn at Herren kunne bryte inn blant folk, altså. Det var ikke en mellommann, Jesus Kristus, ender som hadde betalt med sitt dyrebare blod for å forsone Gud og mennesker. Det var en forskjell på det der. Sånn at det var farlig å komme uinnvidd framfor Gud. Men på pinsefestens dag, så var det skjedd noe 50 dager før, på Golgata, på korset, der Jesus Kristus, vår frelser, forlikte oss med sin far i himmelen, og han brøt ned skillegjerdene. Ja, det er ikke jøde eller hedning, det er ikke mann eller kvinne, altså alt er ett i Kristus Jesus, alle som tar imot han, og det var ingen skillegjerde lenger, altså. Forheng i tabernaklet revna, og den hellige ånd forflytta seg fra å være inne i det aller helligste, og så tar han bolig i oss, og så blir vi levende templer for den hellige ånd. Det var jo et mysterium som profetene klødde seg hodet over og liksom peilet seg litt innpå, men ikke helt klarte å forstå i det gamle testamentet. Det var at den hellige ånd ikke bare skulle bo i et tabernakel, men i alle som tror, i alle mennesker som tar imot Jesus Kristus. Og så ble det fylt med den hellige ånd, og så taler de i tunger. I kveld så inviterer alle som ikke er døpt i den hellige ånd til å ta imot dåpen i den hellige ånd. Det er så nydelig at vi har hatt dåp i vann her på dette møtet. Det er så flott, altså. Og så finnes det noe som heter dåpen i den hellige ånd. Vi har hatt dåpskandidater her, og så håper jeg kanskje det er noen Helligåndens dåpskandidater her i ettermøtet, sånn at du kan få ta del i dette himmelske språket.
Så den gangen så var det farlig å komme inn i Guds nærvær hvis du hadde litt svin på skogen, holdt deg på å si, og du måtte på en måte opparbeide deg litt i egen kraft og være veldig prektig og pyntelig og alt det der. Men Jesus, han gjorde den jobben for oss. Han ble vår rettferdiggjørelse. Han ble alt det vi ikke klarte å få til, så vi bare trer inn i det som han gjorde for oss. Og dermed så trenger vi ikke å, liksom, å få litt sånn fordømmelse når vi leser Jakobs brev, for der står det blant annet at Gud hører en rettferdig manns bønn, ikke sant? Og hytte meg tur, tenker du, hvordan skal jeg få bønnesvær da, liksom? Det var en som sa det at det var en som sa til en annen at du er en fin kristen, du er en skikkelig rettferdig mann. Ja, jeg prøver så godt jeg kan, sa han. Og da har du bommet skikkelig, vet du. For hvis du prøver så godt du kan å være rettferdig, da har du tilsies at det Jesus gjorde for deg på Golgata. Så det holder ikke å gjøre så godt du kan. Du kan bare glemme det, det er ikke godt nok uansett. Uansett hvor god du blir. Så du har sånn der trøsteforkynnelse, vet du. Du er god nok, ikke sant? Ja, det er jo som du ser det, men det holder ikke mål det, altså. Du er ikke god nok. Men Jesus, han var bra nok, han var god nok, han gjorde jobben. Og dermed så trenger ikke jeg tenke på om jeg er god nok eller ikke, for Jesus, han var god nok. Og jeg befinner meg i Jesus Kristus, og Jesus befinner seg i mitt hjerte, så da er saken klar. Ferdig snakka, sier Astrid av og til. Og det sier jeg jo nå. Ferdig snakka, sier jeg. Sånn er det. Men det som skjedde der, på at Moses, det der Maranata-møtet på Sinai, ble skikkelig, det ble langtrukkent. Det var ikke bare 5 timer, det ble 40 dager. Så det var skikkelig langtrukkent. Så de mistet peppen ned i dalen, og så begynte de å tilbe gullkalven. De kjenner historien. Og Gud sier det til Moses at nå skjer det ting i leiren, nå må du gå ned og se hva som skjer, nå har de lagt en gullkalv. Så han går ned og han blir så sinnet, han knuser steintavlene. Og så sier Moses til folket, for de lekte, de var drukket seg fulle, og de syndet og holdt på der. Og så sier han, hvem vil være med meg, sa han. Og da ville Gud utslette alle sammen, og Moses gikk i forbønn og sa det at nei, du må ikke gjøre det. Da vil alle hedninger folket spotte og si at sånn gikk det med jødefolket. Så det var en akkedering mellom Gud og Moses, og så sier Moses, hvem vil stå på min side? Så kommer alle levittene, prestene, de kommer. Og de hadde tydeligvis ikke drukket seg fulle og var med på den galeien der. Så de dro sverdet, og på den dagen så ble de drept omtrent 3000 mennesker som måtte bøte med livet der for å få tatt onde ved roten og få renska opp og få komme menigheten på rett kjøl igjen. Det høres forferdelig ut, men de måtte ha skutt still i den gamle pakt for å få holde seg på den rette veien. Så den dagen så ble det drept 3000 mennesker, men på pinsefestens dag i den nye pakt som er så mye bedre, der ble det frelst 3000 mennesker. Så derfor så er den nye pakt så mye bedre, altså. I stedet, altså loven, den var god, sier Paulus, men det er noe som er så mye bedre, og det er nådens evangelium, altså. Det er det som slo bakoversveis på alle sammen den gangen. Det var det at den hellige ånd falt på mennesker, og det var profetert av Jesaja i Jesaja 25:11. Ja, ved folk med stammende lepper, og på et annet tungemål skal han tale til dette folket, står der. Og det var akkurat en profeti inn i Apostlenes gjerninger 2 på pinsefestens dag. Da begynte de å tale i tunger til ufrelste mennesker eller jødene som var der sånn. Så Paulus, han sier det at det er forskjellige typer tunger. Han underviser om det i 1. Korinterne brev kapittel 14, og der har han en del undervisning som kan se litt sånn blandet sammen, og man skjønner ikke helt hvordan han motsier seg selv, kan det virke sånn. Men han motsier seg ikke selv, fordi at det finnes 4 forskjellige typer tunger, og når man vet det, så begynner det å bli litt ryddig i det der kapittel 14. Men han sier det i det kapitlet at i vers 21, i loven er det skrevet, ved folk med andre tunger og fremmede slepper, vil jeg tale til dette folket, men ikke engang da skal de høre på meg, sier Herren, så er da tungene til et tegn, ikke for de troende, men for de vantro. Så det
Tungene er til et tegn. I kveld så kan du jo bli døpt i den hellige ånd, og hva skjer da? Da begynner du å tale i nye tunger, om du liker det eller ei. Så begynner man å tale i nye tunger. Og det er jo litt et privilegium i som er sånn der frifrie pinsekarismatiske trosvenner, holdt jeg på å si, som er bare gått all in og hever oss på hele Bibelen, ikke halve Bibelen, men vi tar frelsen, vi tar dåpen i vann, vi tar åndsdåpen, vi tar nådegaven, vi tar alt det som den hellige ånd har for menigheten, vi tar alt det som står på den menyen her i Bibelen. Vi tar ikke og utelater noen visse ting. Vi hadde blant annet samarbeid med mange forskjellige menigheter i Burundi, og en av dem var metodister, og de ville ikke be for til åndsdåp, som vi bruker å gjøre på siste kveldsmøte, eller jeg gjør det gjerne på lørdagskvelden, alle som vil bli frelst, så ber vi til åndsdåp for de som taler det i tunger. Det var ikke metodistene så veldig gira på, fordi at man skal ikke tale tunger offentlig, og da talte man offentlig når det blir åndsdøpt. Men vi gjorde det likevel. Halleluja! Det vil si, jeg gjorde ikke selv, jeg fikk en annen en som heter Isaiah til å gjøre det. Så jeg er fortsatt venn med metodistene, liksom. Det var litt sleipt, men han tog den jobben der. Men bare for å si det sånn at det er to typer tunger som er for offentlig bruk. Så det stemmer ikke det, vet du, at du ikke kan tale tunger i menigheten. Det er sånn, ja, det er litt sånn både ja og nei, så jeg skal forklare litt. Men det er to typer tunger til offentlig bruk, og det er to typer tunger til privat bruk. Og du skal få alle fire. Og du, vi har akkurat lest det, at det er et eksempel i Apostlenes gjerninger 2. Det er tungetale som blir gitt som et tegn. Tungetale som et tegn for de vantro. Det er et offentlig tegn som skal skje i all offentlighet, og det er ikke veldig mange eksempler på det i historien, at tunger til tegn brukes sånn. Vi skulle gjerne sett det veldig mye mer. Vi har et annet eksempel, at det er tunger til tegn, og det er det at Peter kommer til Cornelius' hus i Apostlenes gjerninger 10, og så begynner han å forkynne ordet, mens han forkynner, så ødelegger det hele prekene hans. Ved at det begynner å bli åndsdøpt i forsamlingen, og så begynner det å ta alle høyt i tunger. Så han måtte stoppe å preke, vet du, og tenkte at nå ødelegger det hele kronologien, for først må man bli frelst, så må man bli døpt i vann, og så kan man bli åndsdøpt. Og så snur de på det blir først åndsdøpt, og så måtte de da bli døpt i vann etterpå, så de ødela jo hele greia. Jeg vet om noen som er veldig opptatt av det, at du må være i rekkefølge. Tydeligvis er ikke Gud så veldig opptatt av det, for han ser til hjertene. Så her har du et eksempel på det. Og det er noen som irriterer seg på det kapitlet der, at det var feil, altså det skulle jo ha blitt døpt i vann først. Men det nekter dåpen, det skjer når du blir født på ny inn i hjertet. Der blir du døpt på ordentlig. Det andre er bare å vise hva som allerede har skjedd på innsida. Så den saken er grei. Ferdig snakket, Astrid. Amen. Men for dere som hadde God-TV på 80-tallet opp igjennom, vet du, så hadde det kanskje vært borte en amerikansk predikant som heter Jesse Duplantis. Er det noen som vet hvem det er? Ja, det er de villeste av de ville her, de vet det. Alle andre ordentlige, pene, pyntelige mennesker har kjørt. Nei, han er jo en skikkelig artig kar, mange kan si som han, men han er i hvert fall full av liv. Og han fortalte det en gang, at han hadde gått på et sånt hotell, en sånn uteområde. Så han hadde gått der, og så hadde han truffet en dame fra Kina. Og så hadde han liksom passert henne der, og så «I couldn't believe what I did», sa han. Det bare skjedde noe, liksom. Han mistet kontrollen litt. Og så i det han passerer dama, vet du, så sier han til henne, og begynner å snakke kinesisk til henne. Og han ble så overgitt, og er det jeg gjør for noe, så han løp av gårde. Og skammer seg at de kunne gjøre noe, så gjør sånn til en kineser, det er jo veldig rasistisk, for å si det sånn. Tenk å harselere med, fordi hun var fra Kina, sånn, Han var jo helt ut av seg, vet du, og skammer seg langt ned i skoene. Så neste dag, vet du, så ser han da, kommer mannen til Odama. Og han ble livredd.
Og tenker han, nå får jeg det. Nå skal han ta meg. Og mannen kommer hen og tar henne i handen. Tusen takk for det du sa til kona mi. Og det var rett inn i livet hos sitt. Og tusen takk. Og så visste du det. Han bare... Han har ikke peiling på hva han hadde sagt. Der har du et eksempel på apostlenes gjerninger 2. At det er tunger til tegn på et vis, eller at man kan forstå tungene der og da, at andre mennesker kan forstå det. Og vi har et kjent vitnesbyrd her i menigheten med Inger Tomine. Jeg vet ikke om du er her i kveld, Inger, det tror jeg ikke, men... Og hun var på teltmøte oppe på Fjone i Nissedal på Bibelcampen der for mange år siden. Og jeg bare drar den veldig kort for du som ikke har hørt den. Det var det at hun reiste seg opp og hadde tunga til tydning som hun av og til brukte å ha. Og så kom det ingen tydning. Og hun tog en bål til og ingen tyda. Og da ble det litt an på stemning. Og ikke sant? Sette seg ned og så var det litt nederlag. Når hun går ut av det teltet der så kommer det en flyktning fra Iran. Kurdisk flyktning, og så sier du tusen takk for det du sa. Hæ? Hun forsto hvert et ord. Det første bolken var på persisk, og det andre var på kurdisk. Hun forsto begge måler, og det gikk i noe sånt som at du er kommet til et fremmed land, og du har ingen, men du har meg. Og jeg skal ta meg av deg, og jeg er Herren din Gud, og jeg skal også være sånn et trøstens budskap som talte rett inn i livet hos sitt. Så det som så ut til å være en flause med at det var ingen tydning, det ble et skikkelig seiersbudskap for det ene mennesket der. Og da er det over til tunger til tegn, holdt det på seg, for når du hører det, så blir det et mektig tegn på Guds allmakt, på Guds kraft. Så der har du det som, og det, sånne type tunger, det er for offentlig bruk, for alle til å høre det. Så om du er metodist eller den ene eller den andre som ikke tror på sånne ting, så står det i Bibelen at det er til offentlig bruk, og det er eksempler i Bibelen på at dette er praktisert offentlig. Så har du en annen type tunger som er til offentlig bruk, og det er tunger til tydning selvfølgelig i menigheten. Og det er til offentlig bruk, og jeg skal ikke bruke tid på det, men selvfølgelig så er det tillatt å tale i tunger slik at det blir tydet i en forsamling. Så der har du to eksempler på at man kan tale i tunger til offentlig bruk. Men så er det to andre typer tunger som ikke er til offentlig bruk. Det er til personlig oppbyggelse, som det står i Judas brev. Og det er bare privat, det er for din egen del. Da taler du tunger selv for din egen del, og andre har ikke del eller får noe ut av det. Det er til egen oppbyggelse, og av og til så er det virkelig ikke til andres oppbyggelse. Det er faktisk veldig irriterende å høre på. Så det er kun til egen oppbyggelse. Så av og til, vet du, på bønnemøte så glemmer jeg meg, jeg kommer inn i bobla meg, vet du, og jeg får en Guds trone, og jeg hører ikke hva de andre ber om en gang, og så begynner jeg å tale i tunger høyere og høyere. Helt til jeg får armbøyen til Eva, jeg sier at nå må du roe deg litt, for nå tar du nå, døver du alt sammen her, liksom. Og det... Og det er jo sant, for at det er til egen oppbyggelse. Og så har du noe, en annen type bønn som er kun til privat bruk, og det står i Romer 8, og det er barns nødsbønn. Det er sånn der, fødselsbønn, og det er forferdelig å høre på hverandre, men det er veldig sterkt hvis du kommer inn i den flowen der sånn. Så det bruker vi ikke vanlig sånn. Men Paulus, han har... Jeg skal straks komme over i det litt personlige her, men jeg bare nevner at Paulus, han har noen punkter på hvordan tungetalet skal brukes i menigheten, og siden det er pinsefestens dag, så benytter han anledningen til å snakke litt om det. Han har retningslinjer, og han har, det er 6 punkter her som Paulus nevner, og det er det at du skal ikke tale i tunger hvis ikke du gjør det i kjærlighet. 1. Korinterne 13:1, om jeg taler med menneskers og engles tunger, men ikke har kjærlighet, da er jeg en lydende malm eller en klingende bjelle. Det, hvis folk er veldig sånn nidkjære og sinner når de taler i tunger, sånn, det er veldig ekkelt, altså. Det er ikke noe oppbyggelig, det er veldig, det er liksom, jeg går heller et annet sted, det er ikke noe oppbyggelig. Men når vi taler i tunger, så bør vi ha grunntonen i at vi har et tilbedende hjerte. At vi bruker, vi øser av kilden hjertet vårt, og så tilber vi Jesus og henvender oss til han, og så bruker vi tungene når norsken tar slutt, og så bare bruker, og da blir det vakkert til og med for andre å høre på. Ikke sant? Så hvis du taler i tunger, så må du gjøre det i kjærlighet. Ikke være sinnet når du taler i tunger. Og nummer 2, du kan tale... Du skal ikke tale i tunger
Når det er budskapstunger og det er ingen til å tyde, da lar det være tale i tunger i menigheten, offentlig. 1. Korinterne 14, 27. Taler noe med tunger, da lar det være to eller i høyden tre, en om gangen, og la en tyde det. Men dersom det ikke er noen som kan tyde, da skal han tie i menigheten, men tale for seg selv og Gud, står der. Så hvis du vet at her er det ingen til å tyde, så dropp den tungetalen. 1. Korinterne 5, 5. Likevel ønsker jeg at dere alle talte med tunger, men heller at dere talte profetisk, for den som taler profetisk er større enn den som taler med tunger, hvis han da ikke tyder det, så menigheten kan få oppbyggelse av det. Så har han et tredje punkt, at folk som trenger å høre evangeliet, folk som trenger å høre sannheten, da bruker du morsmålet, så taler du ikke i tunger. 1. Korinterne 14, 6. Men nå, brødre, om jeg kom til dere og talte med tunger, hva gang vil jeg være for dere dersom jeg ikke talte til dere enten med en åpenbaring, eller med kunnskap, eller med profeti, eller med lære? Ikke sant? Et annet eksempel på når vi ikke skal tale i tunger, det står i 1. Korinterne 14, 16, og det er når vi skal be for maten. For om du lovpriser Gud i ånden, hvordan kan den som ikke er kyndig dette si ammen til din takkebønn? Det er knyttet til å be for maten. For han skjønner jo ikke hva du sier, for du ber nok en vakker takkebønn, men den andre blir ikke oppbygd av det. Og jeg er ikke veldig gira på å høre masse tungetale når jeg er sulten og skal sitte der og maten blir kald og sånn, og så blir det tungetalemøte. Da er jeg ikke med på det. Ikke med. Og så har du punkt nummer 5. At Paulus, han sier det at hele menigheten bør ikke be i tunger samtidig, at det er liksom det som er det du bruker tida på i en forsamling. I 1. Korinterne 14, 23, om nå hele menigheten kommer sammen på samme sted, og alle taler med tunger, og det så kommer inn noen ukyndige eller vantro, vil de da ikke si at dere er gått fra forstanden? Men dersom alle taler profetisk, og det så kommer inn en vantro eller ukyndig, da blir han avslørt av alle og dømt av alle, og det som er skjult i hans hjerte åpenbare, så vil han falle på sitt ansikt og tilbe Gud og bekjenne Gud er sannelig blant dere. Og så er det siste punktet, der du ikke taler i tunger. Du skal ikke tale mer i tunger etter to og tre budskap. 1. Korinterne 14, 27. Taler noe med tunger, da la det være to eller i høyden tre, en om gangen, og la en tyde det. Men dersom det ikke er noen som kan tyde, da skal han tie i menigheten, men tale for seg selv og for Gud. Det kan bli for mye med 5-6 tungetaler i et møte, vet du. Det er en maksbegrensning for hva du greier å ta inn. Og jeg har vært på sånne møter med 5-6 tungetaler, og det må jeg si, det var litt mye. Da er det bedre å dosere det. Men i kveld så er det faktisk sånn at det er en invitasjon til at du som enda ikke har tatt imot dråpen i den hellige ånd, kan få ta del i dette nydelige, personlige bønnespråket. Og det er så vidunderlig, det er så udramatisk. Eva har det veldig dramatisk vitnesbyrd, og det hører litt mer til sjeldenhetene, at noen opplever det veldig voldsomt. Du skal ikke sammenligne det med noen. Men det er det at når du er født på ny, så har du tatt imot den hellige ånd i hjertet, og så når du blir døpt i den hellige ånd, så kommer han over deg igjen. Og takk og lov for at han kan komme over oss, ikke bare en gang, men igjen og igjen og igjen. For i Apostlenes gjerninger 4, så ble de atterfylt av den hellige ånd, og hele stedet skal når de var der. Så det kan skje igjen og igjen, og bli fylt av den hellige ånd, og kjenne litt gåsehud og Guds nerver, alt det sånn. Det er ikke nødvendigvis åndstoppen, men å bli åndstøpt, det er det at du bruker aktivt dette personlige bønnespråket, som er så viktig. Og så sprang der en kilde på Golgata kors. Og det hadde aldri blitt noe åndstopp i Apostlenes gjerninger 2. Det hadde aldri blitt noen pinsefestens dag hvis ikke det hadde sprunget en kilde på Golgata. Og ved Sykars brønn, sykar på gresk, som betyr egentlig løgn og drukkenskap, kan du tenke deg? På sånn et sted som det, så kommer der en kvinne som hadde 5 brutte ekteskap bak seg, den hun hadde nå, var hun samboer med, hun hadde liksom ikke noe sveis på det, det var ikke hennes mann. Og så kommer hun der til løgnens sted, altså,
og drukkenstedet, som egentlig det sykar betyr da. Og så kommer hun der for å møte Jesus Kristus. Og han gjør hele 7 fremstøt der han prøver å nå hjertet helt til hun kommer til at hun avslører på at 5 menn av den hun har ikke nå hos hennes mann. Og så begynner hun å åpne hjertet sitt, og Jesus begynner å undervise at kjente du Guds gave? Kjente du Guds? Da ville du bedt han, og så skulle han gi deg det levende vann. Og der er den kilden av det levende vann, og det er en nydelig sang som Bill Gaither, det her, synger. Og den går noe sånn som at there is a river and it flows from deep within. There is a fountain that frees the soul from sin. Come to this water, there is a vast supply. There is a river that never shall run dry. Og det er så vidunderlig å vite at denne kilden kommer aldri til å stoppe eller slukne hen. Den vil alltid flyte. Den var en livets elv, den var en elv som et oppkom i Edens hage, bilde av det som er livets elv i himmelen, den som en gang skal være elv som kommer fra under dørterselen i tempelet, som renner ut i døde havet når Jesus kommer tilbake. Det er en livets elv, og denne elva kan du få ta del i akkurat her og nå. Og så mange av oss har vi fått tatt del av den. Og så er verset på denne sangen, altså jeg har aldri sunget den sangen sånn, men den lyder noe sånn som at And there was this thirsty woman. She was drawing from the well. You see, her life was ruined and wasted, and her soul was bound for hell. Oh, but then she met the master, and he told her her sin, and he said, if you drink this water, you'll never thirst again. Så tørster vi aldri mer når vi har drukket dette vannet. Og så er det hvor mye vi vil gi oss hen til det da. For så ofte vi vasser i denne floden, så blir vi så heile og reine. Jeg tenker på denne sangen til Bjørn Eidsvåg som heter Floden. Og når jeg hører den, så tenker jeg alltid åndelig sett på de sannhetene som finnes. At hvorfor bader jeg ikke mer i det? Så synger han da. Jeg vet ikke hva han legger i dette her, men hvorfor er jeg ikke mer i denne floden, dette som gjør meg så frisk og rein, ikke sant? Og så er vi her i denne kveldstunden, og så er det nesten sånn, hvis vi tenker etter, så føler vi oss nesten litt lurt, for at tenk å gå gjennom dette livet og spise smuler når det er et dekket bord. Tenk å gå gjennom dette livet og bare drikke noen dråper vann, når det finnes en oase, et kildevel som veller fram. Og det er bare sånn et kildevel, altså. Og i Esekiel 7:4 så ser vi mannen med målesnoren som kaller Esekiel ut i elven, først i anklene, så til knea, så til hoftene, og så til han ikke kunne vade lenger. Og så tenker jeg at det ankelnivået, det er ikke så interessant, er det det? Det å bare duppe tåa litt, men det å kaste seg ut i elva, så får strømmen tas dit den vil. Og i kveld så er den hellige ånd iblant oss, fordi at Jesus, han lovte før han for herifra til himmelen, så lovte han en sak. Johannes 14:16. Og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Han skal være hos oss for evig. Han kommer til å være hos oss i himmelen også. Jeg har alltid tenkt på det, at når jeg kommer til himmelen, så er den første personen jeg vil bruke tid med å være sammen med, det er jo Jesus. I himmelen er det mange ting jeg lengter at få se, men jeg ønsker å få se Jesus først av alt. Jeg ønsker å se Jesus først av alt. Vi skal møte våre kjære, vi skal møte bibelske personer, men det er en som jeg gjerne vil bruke tid med. Og så har jeg tenkt litt på det, og jeg har ikke svaret på det, jeg vet ikke hvordan det praktisk skal gjøres, men jeg er jo ikke alene i himmelen.
Der vil jo være millioner av mennesker som tenker akkurat det samme som meg, at jeg vil være sammen med Jesus. Og jeg ser for meg at nå har jeg vært sammen med Jesus i 100 år, liksom, og så tenker, sier Jesus at nå kan du gå og snakke litt med David. Jeg vil være med du, Jesus. Ja, men dere, husker du i skolegården i friminuttene når du gikk på skolen, og du var ute og lekte og spilte fotball, eller hva du enn gjorde, hoppet strikk eller hva som helst, så var det alltid en eller annen type som ikke hadde så mange venner, som alltid stod sammen med vakta, med læreren i skolen. Alltid sammen med læreren, og jeg ser for meg at sånn vi er her i himmelen, bare vi er med Jesus. Jeg. Det er det mest spennende. Men han har jo millioner å ta seg av. Så jeg vet ikke hvordan han gjør det, men jeg er sikker på at jeg personlig kommer til å møte Jesus veldig mye i himmelen, og det, jeg vet ikke helt hvordan han skal løse det med så mange millioner mennesker, jeg aner ikke. Men han har sendt oss talsmannen, som ikke bare er for dette livet, men for evig tid. Og saken er det at når Gud Faderen sitter på tronen og er blant millioner som står foran tronen og lovsynger og roper halleluja, om jeg ikke skulle få være med Gud personlig, jeg tror jeg skal være det også, men det er jo millioner å dele på, så har jeg fått talsmannen, og han skal alltid være med meg til evig tid, og jeg kan når som helst viske et ord, og Faderen vil høre det, og han vil snakke med meg, han vil ha kommunikasjon med meg, på grunn av den hellige ånd. Jesus var en person i en kropp når han gikk her 2000 år tilbake, men på grunn av den hellige ånd, så kan jeg snakke med Jesus 24-7, så mye jeg bare vil. Sannheten sånn som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg skal ikke etterlate dere farløse, men jeg kommer til dere. Men jeg sier dere sannheten er til gagn for dere at jeg går bort. For det som ikke går bort, kommer ikke talsmann til dere. Men når jeg går bort, skal jeg sende ham til dere. Og så er han her nå. Musikere, kom opp. Åh, takk Jesus. Takk Jesus for at du sendte den hellige ånd til oss. Takk vidunderlig Jesus. Og så er du her, Jesus. Så er du her med din vidunderlige hellige ånd. Jesus. Jesus, Jesus. Si bare amen til ni, alaranti. Si bare amen til ni, alaranti, ni, alaranti. Si bare amen til ni, alaranti. Si bare amen til ni, alaranti. Si bare amen til ni, alaranti. Ja, i dag vil jeg feire pinse i ditt liv. I dag har jeg lyst til å døpe deg i den hellige ånd og ild. I dag så ønsker jeg å legge inn det levende vannet i ditt indre. Vil du ikke komme til meg og ta imot den hellige ånds dåp? Vil du ikke la meg få fylle deg i dag med min kraft og min kjærlighet? Ja, jeg har tveiebrakt en kraft for deg. Det er meningen at du skal gå ut i dette livet og være fylt med en kraft. Være fylt med visdom og åpenbaring og kjærlighet og en guddommelig kraft som ikke du kan produsere selv. Når du tar imot dåpen i den hellige ånd, så får du et bønnespråk. Et hemmelig bønnespråk. Og det blir som en sykkel med 21 gir i stedet for en sykkel uten gir. Det blir et helt annet liv. Det blir et lett kristenliv å leve. Det blir et spennende liv å leve. Så vil du ikke ta imot denne dåpen i dag? Det er for deg. Det er ikke bare for alle andre, men det er for deg. Ja, og det er en personlig gave det. Når du tar imot den hellige ånd, så kan du også høre min stemme. Du kan bli kjent og ha fellesskap med meg på dypet. Jeg vil åpenbare dybdene mine. Jeg vil åpenbare guddommelige sannheter som du kanskje ellers ikke ville få til, fordi at jeg vil ha en levende relasjon med deg, og det springer ut fra den hellige ånd.
det springer ut fra ditt hjerte, så vil du ikke ta imot denne ånden i dag. La meg fylle deg med min kraft. La meg fylle på med nådegaver. Jeg vil også gi deg nådegaver til å profetere, nådegaver til å helbrede, nådegaver til å prøve ånder. Ja, jeg vil utgyde av min ånd over deg i denne tid. Kom, mitt barn, og ta imot en fylde av meg. Kom i dag, mitt barn.